Jo, hva skjer? I dag skal vi snakke om det vi opplevde i går, og forestillingen av UWC og Folkemusikkpub Spesial, som ble sunget av Thea Hjelmeland. Så, Julian, hva likte du best fra forestillingen i går? Dansen var veldig kul. Når de gikk rundt. Ikke sant? Som de som har startet å hoppe og greier, ikke sant? Som hoppe. Så siden du likte dansen i går, så kan du kanskje si til oss om du kanskje kunne danse det i fremtiden? Jeg tror ikke. Jeg likte dansen, men jeg synes jeg kan ikke danse egentlig, så... Så det der var liksom once in a lifetime? Ja, ja, ja. Det er kul da. Hva rater du dansen fra 1-10? Jeg rater den 9,5. Hvorfor var det 9,5 rating? Jeg synes at dansen var så bra, fordi alle sammen likte det. Alle sammen, vi skjønte ikke hverandre, men vi alle gikk der og danset. For eksempel, på en tidspunkt vi alle sammen holdt hender. Vi gikk som veldig... Vi alle sammen gikk som en sirkel rundt henne som danser. Så ble vi kjent med folk da? Ja, ja. Mm. Og så, hva med deg, Ali? Hva likte du best fra forestillingen? Det jeg likte best var når hun der jenta sang. Og jeg skal vise dere nå hva... Altså, Ali, siden du likte sangen til Thea, tenkte du kunne ha hørt på det i fritiden din? Sangen til Thea var kjempebra, og jeg tenker at jeg kunne hørt på den i fremtiden. Og jeg rater den også en 9,6 av 10. Hvorfor ga du sangen en 9,6? Jeg ga sangen 9,6 rating fordi sangen var veldig fin. Og så var det mye interactions i publikum, som hun sa til oss. Dere må synge med henne, som må humme. Og så var det å lukke øynene også. Så jeg tenker det er veldig fascinerende. Og så sto vi liksom alle rundt, og så var alle liksom veldig stille for å høre hver eneste effekt som kom ut av høyttalerne, og hver eneste detalj i stemmen hennes. Så jeg tenker at det var veldig gøy. Vi ble kjent med nye folk, og så er det en opplevelse som vi ikke kommer til å glemme da. Jeg likte også hvordan de lagde et stort bål i går. Og vi har noen bilder og videoer som vi kommer til å vise dere akkurat nå. Og her er liksom restene fra i går. Som dere ser. Så det var det, folkens. Håper dere likte vår anmeldelse. Og våre meninger. Og vi ses. Vi ses!